Hei alle sammen, og velkommen til en ny vlogg. I dag så skal jeg ha en detox i garderoben våres, eller i walk-in closetet, og det står jeg faktisk i nå. Det har vært litt rotete, spesielt etter en stylingvideo, og etter en del bilder, og ikke minst jul. Vanligvis pleier det ikke å se sånn som dette ut, men jeg tenkte, jeg kan jo spare litt rot, sånn at jeg kan filme dette her og her, og så ser det ekstra ryddig ut. Neida. Men jeg kan i hvert fall ta en liten rydding, holdt jeg si. Altså en liten guide med dere her. Mye av dette er det som har vært med i stylingvideo og sånn som jeg har tenkt å ha en ny plass til. Og så har meg og Alexander har ytterjakkene våre her. Og vi har ikke pakket noe ned, så alt som er her er både vinter og vår og sommer og you name it. Der har vi litt selskapsklær også, eller sånn til bryllup og sånn. Her har vi dresser. De mesteparten er mine. Jeg bruker en del dresser når jeg er bryllupsfotograf. Så det, sånn ser det ut, og så har vi buksene her nede. I de skuffene så er det sommerkjoler og litt strikk. Her har vi sengetøy, så der er det ikke klær. Og ja, den esken som er der er ting som skal gis vekk. Og så har jeg et stativ her, der jeg har vanligvis pleid å ha strikk som mamma har strikket, som jeg skal ta bilder av og diverse. Så har vi sko og vesker her. Der har vi litt bagger og sånn. Og så har vi jo klesrommet da, som er i neste rommet, som ser sånn ut, og dette er jo da soverommet vårt. Det er litt gult lys her, så jeg skal hente en lampe så det blir bedre lys hvis jeg rydder her. Men sånn ser det i hvert fall ut, og da er denne seksjonen min, og så er denne Alexander sin. Her har jeg en skuffa med sokker, og så han der, og så heller så ser det sånn ut. Det er egentlig ikke så rotete, for jeg liker jo å ha det ryddig, men jeg kan gå gjennom og se hva jeg har i hvert fall, og se om det er noe som skal vekk. Jeg tenker vi kan begynne med walk-in closet, og så ja, oi, se her, vet du, ja, vi begynner her, og så slenger dere på en fine timelapse der dere ser at jeg rydder, så får vi se hvordan det går. Og før vi begynner, folkens. Yes! It's rebel time! Det er sånn jeg lymmer som tar en slok. Denne var mye bedre enn forventet. Nå begynner jeg. Beggen, og det er rett og slett av og til så tar jeg bilder for merker og lager gjerne innhold til dem. Ikke nødvendigvis bare jeg som en modell, men at jeg finner modeller også. Og akkurat de plaggene der er sånn som skal bli fotografert om et par uker kanskje. Så da lager jeg dem i en bag, og så har jeg dem hele i bordet også. I stedet for svære pappesker overalt, fordi det tar så sinnssykt stor plass. Og så så det er det jeg gjør nå. Er
ferdig med skuffe nummer 1, som er denne her. Og der har jeg tjukke strikkekjoler og litt ekstra tjukke gensere, som er kanskje litt oversized. Der er det ingenting som jeg skal kvitte meg med. Jeg måtte bare rulle alt på nytt. Så nå ser det sånn ut. Så la oss begynne på kjolene. Ok, nå er jeg tilbake, folkens. Jeg har fikset litt lys, fordi en kamerabatteri døde, og to, det kom en som skulle levere ved til oss, så jeg ble litt distrahert der. Så nå må jeg egentlig bare begynne å gå ut. Men som dere vet, så har jeg jo gjort skuffe nummer 1, som var strikkekjoler og litt tjukkere oversized gensere. Og de er tre. Her er kjoler og skjørt for meg. Ja, alt ifra selskap til sommer til, ja. Det er vel egentlig bare deg, men ja. Mitt beste tips når du rydder kjoler og sånn, er gjerne altså bare ta de ut. Vi kan ta for eksempel denne som jeg hadde på meg på jul. Det jeg alltid gjør, det er at jeg bare holder de opp, og så kikker på de, ser om det er noe hål, feil, flekker, hva som helst. Og hvis det ikke er det, så bare gjør jeg rett og slett sånn som dette. Og så ruller jeg plaggene mine og legger de oppi. Og så har jeg de selvsagt etter farge. Altså jeg sorterer de til farge. For meg så gjør det mye lettere da. For hvis jeg er litt sånn, har en dag der jeg har lyst til å ha på meg noe svart, så går jeg i den svarte skuffen min. Har jeg lyst til å ha noe lys eller noe sånn sommerslikt, så går jeg i sommer skuffen min. Om det ga mening. Men det er i hvert fall mitt tips. Så nå skal jeg gjøre det, og så, ja. Så blir det kanskje ytterjakker etterpå, så får vi se. Ikke så mye å fjerne ifra det her til. For det første, jeg har ikke kjøpt noen særlig kjoler i år. Nei, i fjor ble det jo da, fordi altså, jeg trivdes med det jeg hadde. Og jeg reiste jo ikke noen plass, og da var liksom ikke den trengselen til å kjøpe nytt. Eller så var det jo det at jeg ikke var i butikker som jeg gjerne ikke har her i husen. Men nå er i hvert fall alle her rydda og rulla. For det er jo som sagt min beste tips. Og rulle klærne, og da får du bedre plass. Og ikke minst er det mer oversiktlig. Jeg viser dere etterpå. Men jeg synes i hvert fall selv at ofte når jeg ser detox-videoer, så vil jeg jo se hva er det de fjerner, sant? Og hva for. Så det tenkte jeg skulle vise dere. Men den første kjolen, så jeg må ta farvel med, er denne kjolen her. Når jeg ser den nå, vet du, så bare sånn, åh, var det fine da. Men dette er en kjole fra et samarbeid jeg hadde med Naked. Jeg har bare brukt den en eller to ganger, og jeg har brukt den ikke i hele fjor. Og jeg vet at jeg har blitt så mye mer sikker på min egen stil igjen, på en måte, at dette her er ikke meg lenger. Så derfor er det heller ikke vits å ta vare på den. Så denne blir enten gitt vekk til noen av vennene mine, eller noen i familien, eller donert vekk. Og så er det skjørt, som jeg kjøpte for 2 år siden på Pull & Bear med Kai Marie, faktisk, når vi var i Jakobame, ja, en eller annen plass. Og jeg bare, åh, dette, jeg skal bli sånn, så går med sånne skjørt. Altså, det er så kort. Fann jeg ikke. Men det er alt for kort, og prislappen er fremdeles på. Fordi jeg har som regel en sånn regel at hvis jeg ikke tar prislappen, så ser jeg jo om jeg har brukt det eller ikke. Og for meg så funker det veldig bra, fordi at hvis jeg rydder gjerne 2 ganger, og så ser jeg at shit, prislappen på dette her, det er ikke bra.
Og dette skjørtet har jeg faktisk tviholdt på i 2 år, og jeg forstår ikke hvorfor, men jeg har en ting på paljetter. Jeg elsker paljetter, bare si det. Det er jo veldig fint. Sparkly! Men jeg har aldri brukt det, og det sitter ikke fint på meg heller. Så denne gangen sier jeg goodbye. Og det neste er, ja, det er en kjole fra Nelly, som er bare helt basic svarte. Rett og slett fordi det er drikkvalitet, to be honest. Og jeg vil heller unna meg en fin, skikkelig svarte, helt vanlig svarte tøykjole fra ja, kvalitetsmerket. En type sånt, bare 100% polyester, og du kjenner at det er veldig stivt å ha på. Så det nå er goodbye. Og det neste som er, som jeg ser har det til, det er denne blomsterkjolen her. Jeg synes den var, ja, er veldig fine, men jeg har funnet ut at hver gang jeg tar den på meg, så velger jeg heller et annet blomstermønster. Jeg tror det er noe fordi det er svart og gult. Jeg vet ikke, jeg har i hvert fall vansker med å style den, og jeg har en regel at det kalles 3-regelen. Og det er, jeg kan skrive den ned i beskrivelsen i tillegg. Men jeg kan lese nok til dere nå, for jeg har faktisk skrevet ned på telefonen min. Den har jeg delt med dere på Instagram tidligere også. Men det er i hvert fall at et plagg jeg har må passe til minst 3 ting jeg har i skapet. Kjoler, da er det jo gjerne ytter tøy og sko, vesker og sånt. Det har jeg ikke funnet med den kjolen, med mindre det bare er alt er svært. Og det er liksom litt for lett. Og så er det at jeg må klare å skape minst 3 helt forskjellige outfits med plagget, og det klarer jeg ikke med den kjolen. Det blir liksom det samme hele veien, derfor kvitter jeg meg med den. Og så er det det at jeg liker å holde meg til kun 3 stiler. For noen er det kanskje mye, men for meg så er det, jeg liker jo litt sporty om sommeren, og så liker jeg veldig sånn edgy, rocka, jeg vet ikke hva du kaller det, så det er kleint å si rocka, men jeg liker jo veldig godt den stilen. Og den kjolen, den havner liksom ikke under noen av de kategoriene. Så derfor kvitter jeg meg med den. Og det neste er denne her. Fra Just Female. Rett og slett fordi den er for store. Belte, det er sånn knytting i livet. Og når jeg snurrer på maks, så blir det en veldig sånn stygge klump. Og det er faktisk ubehagelig. Så denne burde jeg hatt en sånn som mindre i, så det er veldig trist. Men kanskje noen andre får bruke den i stedet for. Og det siste er faktisk en kjole fra Hennes Maurits. Denne her. Denne elsker jeg, og jeg bare synes den er kjempefine. Men av en eller annen grunn så er den litt stram over brystene, så det ender med at jeg går liksom litt sånn... Synes det er litt ukomfortabelt, så derfor er det heller ikke vits, for denne kommer jeg nok ikke til å prioritere sommer 2021. Derfor vil jeg heller gi den til noen som får bruk for den. Og det var egentlig det, så det var ikke så mange kjoler. Men nå skal jeg vise dere av det som er her oppi. Skal vi se her. Jeg synes i hvert fall dette er veldig kjekt å se selv. Ja, jeg har også en ting for leopard, jeg. Har en ting for alt, tydeligvis, men her har jeg da leopard brun mønstrish, og så kommer beige, og så kommer rødt. Og ja, jeg elsker rødt også. Her er det julekjoler og sommerkjoler, maxi og litt kortere. Og her har vi fargesystem, gult, blått, grønt, rosa, lilla. Og her er jo da svart. Det er jo uten tvil at jeg er glad i svart. Så har jeg lagt mønster i midten, bare sånn at jeg får delt litt. Men dere ser, ruller du klærne, så får du plass til ganske mye. Også sånn ser den siste skuffen ut da. Så her har jeg oversized genser, og så er det strikkekjoler. Sånn ser rett og slett det ut. Nå kan vi begynne på jakkene, og
de tenker jeg kanskje kan prøve litt på og sånt, så ser vi. Blir sikkert en lang video, dette. Her har vi to jakker fra Moteløve selv, Alexander. Dette her her har hunget med prislappen på i ett år nå. Så nå har jeg bedt han om å tenke seg godt om. Neida, men nå i hvert fall det rydda her. Det ble ingen jakker som skulle bli kvitt, og heller ikke her, utenom da eventuelt de jakkene der. Jeg tenkte jeg kunne jo dele noen av mine tips når jeg har detox eller rydde i skapet mitt. Jeg har faktisk laget en blogginnlegg om det, som du selvsagt ikke kan se. Ja, ja. Men det er rett og slett at du bør sortere ting etter type. Og da for eksempel ytterjakker, kjoler, der har du jeans, der har du vanlige bukser. T-skjorter, skjorter og så videre, for da er det lettere å se hva du har mye av og hva du ikke har. Og så er det mitt beste tips, utenom å ikke ta av prislappen. De er rett og slett her. Hvis du ser så henger den motsatt vei, og det funker veldig bra faktisk, fordi når du skal ta den av da, så ser du at oi shit, neste gang du rydder så har du faktisk ikke vridd på huken, eller på den kroken. Så det er absolutt et tips jeg anbefaler når du rydder. Et annet garderobetips er jo selvsagt å tenke miljøvennlig, sier jeg med garderoben bak meg, men for å forsvare meg litt, jeg bor med en som er veldig glad i klær. Men uansett, det kan være smart å tenke igjennom hva du kjøper, om du kan få tak i det brukt, eller om du faktisk trenger det, og det som du kan gjøre er å lage deg en Pinterest-mappe med ting du ønsker deg, og gjerne ta en liten tur innom den hver måned, og hvis du ser at det er noe som bare sånn nei, det er ikke mye greier lenger, da kan du fjerne bildet, og så vet du at dette er ikke noe du trenger å tenke på at du har lyst på. Ja, så mine beste tips når du skal gjøre en garderobedetox er selvsagt å sjekke om det er plagg du liker og trives i og føler deg vel i. Det er egentlig det smarteste kan være å prøve det på. For noen uker siden, rett før julaften faktisk, så prøvde jeg absolutt alle buksene mine. Og så hva som kom igjen, og hva som ikke, og hva jeg følte meg ukomfortabel i. Og det jeg følte meg ukomfortabel i, det var ikke vits å prøve det en annen dag. Fordi har jeg en dårlig dag og prøver det på å ikke like det, så kommer jeg til å føle akkurat det samme senere, så da, vekk. Ja, så nå har jeg egentlig kun bukser jeg føler meg veldig og trives i. Så de har jeg beholdt, og det samme gjelder egentlig ytterjakker og den slags også. Som dere ser, så er det jo en del ulike mønstre, og som sagt, dette er ikke bare mitt, men noe Alexander sitt. Men det er gjerne farger som gjør at ja, du får en helt annen type outfit da, hvis du bruker det. Og jeg er egentlig litt imot den der hvis du kjøper en ting, så skal en ting vekk. Fordi at så lenge du bare tar vare på tingene dine, og du elsker dem, så trenger du ikke kvitte deg med dem. For da blir det ofte sånn kjøp og kast. For meg så har jeg ingen problemer med å kjøpe noe nytt. Men mitt mål i 2021 er også først, en, sjekke om jeg virkelig har lyst på det. Og hvis jeg gjerne har tenkt på det i flere måneder, ikke uker, men måneder, så kan jeg se om jeg finner det brukt. Finner jeg det brukt, og jeg føler det er verdt pengene, og har fremdeles like det, mye lyst på det, så kan jeg kjøpe det. Men ja, ofte så er det jo viktig å se gjennom om du har noe lignende, og det har du gjerne ofte. Jakker og dresser er rydda, så nå er det bare for å gå en rask gjennomgang gjennom vesker og sko.
Her har jeg da vesker, ja, og litt diverse, et par sneakerser oppi der. Så de skal jeg gå gjennom, ellers så blir alt her sånn som det. Og så ser det nå sånn ut. Så ja, kan jeg jo vise dere for eksempel sånn som her, så ligger solbrillene sånn, og så er det belter. Og her har vi da smykker og klokker og etuier. Da er vi på soverommet vårt, og her har vi også samme type garderobe, bare med eik. Halvt til alt er Alexander sitt, og halvt til mitt. Her er det egentlig ikke så mye å rydde. Det eneste som er dette. Bad boyen right there. Neida, så kjent. Ja. Jeg må brette og lage plass til de klærne, for det er mye av det som har vært med i styling-videoen. Og så har vi for eksempel fått litt ullsokker og diverse som skal opp i sokkeskuffer. Og Alexander, han slenger klærne sine, vet du, på senga. Neida, han er flink, altså, han er det. Men noen ganger er han litt dårlig god. Men ja, så jeg tenker bare setter dere på timelapse, og så rydder litt her, og så kan jeg vise sluttresultatet. Høres det greit ut? Ja! Ok. Ferdig med detoxen min, eller med rønningen, så jeg tenkte dere kunne få se her i garderoben min på soverommet. Som nevnt så har jeg da jeans og sånt her. De er sortert etter modell, faktisk. Så alle de som er her er sånne mom jeans, og så blir de litt stramere, og så har jeg svarte der bak. Oppi her har jeg ulike bukser, alt ifra skinnbukser som er der, sånn fløyel, og så farger, og da svart og rødt. Her har jeg diverse genserer. Diverse genserer, pologenserer. Her har jeg buksa, der skal den som jeg har på meg oppi. Her er da fargede jeans. Og collegegensere. Ja. Og her har jeg stabla favorittgenserene mine nå, som er strikk. Beige og brunt. Og ellers henger dette her er mitt, som er da t-skjorter og et par skjorter som jeg har. Så er dette Alexander sitt. Ja. Kan jo vise smykkeskrinet mitt. Det ser sånn ut. Her er det sortert etter ringer, store smykker, mindre smykker og ja. Så det, folkens. Sånn ser det altså ut. Jeg skal sette dere oppe her. Så er det litt lettere å snakke. Ok, ja. Da er jeg faktisk ferdig, og det eneste er den genseren som ligger bak meg der som skal opp i den. For den står det ho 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 på. Så det er en julegenser, og den trenger ikke akkurat å ligge fremme i skapet her nede. Jeg må ha krakk for å stoppe deg, så derfor gjør vi det så enkelt. Ja, jeg har faktisk et par tips til jeg kan dele med dere, men da må vi gå i høyen som hverken jeg eller Alexander skal ha med. Så jeg tenker vi gjør det, og så kan vi avslutte. Yes.
Da er jeg tilbake i hauen min med ting som jeg ikke skal ha lenger, eller min og Alexander sin. Og blant de som dere ikke fikk se, så ble det et par huer, rett og slett fordi jeg bruker kun Ganni-huden min. Jeg bruker kun Ganni-huden mine, så da er det heller ikke vits med mange andre huer. Så de blir tatt vekk. Og det neste er faktisk, tror det eller ei, men den har levesjakka. Rett og slett fordi jeg har en med bare sånn hvite teddy inni, og så har jeg en omvendt, altså en jakke som er hvite. Så denne blir aldri brukt, og derfor tenker jeg at denne kan noen andre få. Ja, den er jo superfine, denne tror jeg faktisk jeg kommer til å selge på Tice. Den kjøpte jeg i London for noen år siden. Og ellers er det en grønne kopper, jeg hadde to, og jeg bruker kun den ene. Så dette er jo da ikke vits å la henge i skapet. Og så er det jo de kjolene dere så da. Så, men, jeg har et siste tips. Og det er når du rydder i kleskapet ditt, så gjelder det jo ikke bare å se hva som passer, og ikke om noe er ødelagt, eller om det kan fikses. Men et annet godt tips for å redusere mengden du får inn, er også å gå gjennom markene med plaggene du kvitter deg med. For eksempel Nelly. Nelly, Naked, Nelly, Naked, så hos meg så er det som alltid jeg kvitter meg med, er som regel billig plagg, spesielt fra Naked og Nelly. Så for meg så har jeg shoppestopp der, altså det er forbudt for meg å handle klær der lenger, for det er ikke vits å bruke penger på det. Og det er heller ikke bra for miljøet å kjøpe ting som du vet bare kommer til å bli brukt 2-3 ganger, og det tåler ingenting. Det tåler hverken vask, ja, you name it. Så det er et veldig godt tips, og det har funket for meg i hvert fall i fjor, så stoppet jeg helt fra sommeren av, og siden så har jeg ikke hatt trengselen til å sjekke nettbutikken heller. Det eneste som er jo for eksempel Nelly, de selger jo andre merker også, sånn som for eksempel Levis. Så det er sånn, du kan jo sjekke ut merker som Levis og Dr. Martens, Vans og så videre. Men gjerne da ikke Nelly sin egne plagg. Jeg kommer aldri til å handle der igjen. Nå har jeg sagt det på film, så nå må det skje. Neida. Ja. Rett og slett, det er mitt tips til deg. Å lage deg en lista med hva butikker du ser du ikke må bare slutte å handle på. Og en lista med gjerne merker og butikker du ser. Dette her og der liker du, og du ønsker å ta vare på det. Så, ja. Da tror jeg ikke har flere tips. Jeg linker til blogginnlegget mitt her nede. Og så den 3-regelen, den er alltid gull verdt. Den kan jeg dele på Instagram faktisk på nyttår, så har dere den der. Jeg har delt den tidligere, men jeg tror det er et par år siden. Så, ja. Jeg håper du synes dette har vært kjekt. Og som sagt, det er litt vanskelig å vise en detox-video. For det kan jo bli litt kjedelig å bare se om jeg tar ut av klær og bretter det inn igjen. Men ja, jeg legger tipsene nede her også. Ja, nå må jeg slutte av, fordi nå er jeg le av meg selv også, og jeg er jækla sulten. Jeg har ikke spist middag enda, og klokka er... Oi, shit! Klokka er 7! Herregud! Nei, nå må jeg gjøre middag! Ja, nå vet du det. Ok, vi snakkes. Takk for at du så på. Ha det!